Aha. Jeg har briller på som er helt bort for å se om man går. I dag skal vi se på skatt. Vi har sett av utgifter som vi skal fordele på riktig post i selvangivelsen for næringsdrivende. Og den selvangivelsen ser sånn ut. Vi har klippet ut en bit. Her har vi altså en skattekode. 70-80 bilkostnader bruker privatbil i næring. 71-65 reise- og dietkostnader, og så videre. Så for hver utgift, skal være koblet til et sånt nummer. Og skal vi summere opp, slik at vi får utgiftene fordelt på hver enkelt sånt nummer på hver enkelt post. Så vi har nettobeløp, momsbeløp, nummer på skattepost, og så har vi en tabell med oversikt over skatteposter. Resultat skal være en tabell med sum for hver skattepost, brukersnitt, en knapp for starte summering. Veldig enkelt. Da har jeg laget et tomt program. Her er data. Netto, moms, skattepostnummer. Her er skattepostene. Og her er en tell opp, som er vel den gode gamle, men den kan vi delete, vi kan lage en ny. Ok. Hva slags mønster skal vi bruke her for å programmere denne? Hva ligner det her på? Hva er problemet her? Vi skal lese en datafil. Vi skal altså lese en datafil, og skal vi telle opp i kategorier. Og nå gjorde vi det sist. Vi gjorde det i går. Vi gjorde det mange ganger. Men i går gjorde vi det. Og hva var det vi gjorde i går? Jo, vi leste en fil med dimensjoner og lengde på material. Og så delte vi opp i kategorier som gikk på lengde. Så vi hadde fire kategorier, eller fem, eller så mange brukere egentlig gadde å lage. Så her har vi en helt identisk problemstilling, men egentlig litt enklere, for vi slipper å sjekke på noen lengde om hva slags kategori den skal inn i. Det står et nummer der på utgiftsposten, hva slags kategori den skal gå i. Det vi gjorde sist var at først leste vi inn alle gruppene, og så telte vi opp. Og det som før var grupper, det er nå skatteposter. Så hvis vi leser inn alle skattepostene først, de her, og så teller vi opp pilen, og så fordeler vi beløpene på disse postene her, så har vi gjort jobben. Så det vi gjorde i går var å lese inn disse gruppene våre til et R-ei. Nå skal jeg lese inn skatteposter til et R-ei. Egentlig nøyaktig det samme, det er bare ordet grupper er nå erstattet med skatteposter. Nå kan vi også tenke litt resultat. For i går så har vi resultatet som en verdi her, antall planker i hver gruppe. Men nå kan vi putte resultatet som et beløp her i hver gruppe. Så hvis vi er lur, så utvider vi denne filen her allerede med to ting. Nettosum, det er sikkert en sånn currency, og momssum, en
currency. Vi tar begge to, du kunne valgt å slå de sammen, men vi deler de opp. Vi oppgir både moms og direkt netto på hver eneste post. Så dette blir både inndatafil vår og også resultatfil, akkurat som vi gjorde i går. Så etter vi har kjørt programmet, skal det stå her, for eksempel, det er sum av alle beløper som gjaldt 70-80 bilkostnader. Og her skal være summen av all momsen som gjaldt de kostnader. Så nå har vi altså forberedt en resultatfil. Vi skal lage programmet, og hadde jeg vært dere, så ville jeg kopiert det programmet fra i går. Men siden at det blir litt sånn upedagogisk, så skal jeg lage et nytt program her. For det kommer til å bli veldig likt det vi gjorde i går. Vi har bare en knapp, og den kan hete summer. Det er på tastaturet. Ok, og så skal vi ha noen properties her, og vi må kalle den komsummer, for eksempel. Og vi skal ha en event på den. Hendelsen er at en eller annen bruker klikker på den. Yes. Din. Ja, i går laget vi en type. Da hadde vi fra, til og dimensjon. Vi kan lage en type nå. Her skriver vi private først. Grunnen til at jeg skriver private, det betyr at hvis du har mange moduler i programmet ditt, så vil denne variablen nå deklarere kun være kjent i denne modulen. Hvis jeg vil den skal være kjent for alle, så bruker jeg public. Men så langt har ikke vi kommet til at vi lager mange moduler enda, men vi skal gjøre det etter hvert. Private type, hva skal vi kalle den, skatt, skattepost. Håpløs lys her, altså. Og den består av nummer. Og så skal vi lagre verdien her, netto as double moms . Nå skal vi lage et array, akkurat som i går, private skatteposte. Det kan være litt lurt å kalle den for type her også, vi er helt sikre på at det er en type. Udimensionert array, s skatteposttype. Den foreslår til meg hvis vi basic oss. Og det her bør dere kunne gjøre uten at dere forstår hva dere gjør, for det her gjorde vi i går, og det er identisk det samme. Det eneste vi har i går hadde vi litt andre verdier her, i den typen vår. Ok, vi skal ha en dim string SQL string, og et standard set, helt sikkert, srecord set. String SQL, det vil være select rubbel og bit from skatteposter, var det det het? Jeg må ut og se, for jeg husker aldri hva det heter. Skatteposter, ja. Yes. Sette datasettet. Og da har vi, med den setningen vi har kjørt, så har vi alle skattepostene inn i dette datasettet. Så nå har vi tilgang til alle sammen. Så skriver vi vid standardsett. Og så må vi ha, siden vi skal gå gjennom hele tabellen, så må vi ha en sånn do while. Så lenge ikke vi kommer til slutten av filen, gjør det her. Loop, close datasettet, end with. Det der er mønstret vårt, som vi har brukt 1000 ganger før, så vi gjentar nå. Ok, hva skal vi gjøre inn i her? Jo, vi får et skattepostnummer.
som vi skal legge inn i tabellen. Og da kan det være greit å vite hvor mange vi har i tabellen. Så jeg lager en loop her. Jeg lager en variabel antall. Og før jeg gjør noe som helst, setter jeg antall til 0. Og så sier jeg her antall lik antall pluss 1. Øk det med 1. Og så må jeg redimensionere R-et mitt. Redim, presum. Den setningen hadde vi i går. Men nå heter R-et skatteposter. Fra 1 til antall. Så eneste endringen fra i går er at vi skriver skatteposter i stedet for der det het grupper i går. Ok, hva har jeg gjort nå? Her har jeg laget et array, en matrise som består av 0 elementer. Men hvert element vil være skattepost-type hvis jeg lager et sånt element. Her har jeg økt antall linjer, eller antall med 1, og så lager jeg dette array-et fra 1 til 1. Da har jeg fått ett element. Og hva putter jeg inn i det ene elementet? Jo, jeg sier skatteposter av antall, som nå er lik 1, sin nummer er lik, og hva heter det igjen? Da må jeg gå bort hit, vi må se på den tabellen her. Det heter skattepostnummer, greit. Er lik skattepostnummer. Så da har vi gjort slatteposter, det går selvfølgelig ille. Det er sånn lysgrønn at jeg ser ikke tastene på tastaturet her, men det er noe. Greit. Så vi går gjennom den filen så lenge det er poster. Hver post gir oss et nytt nummer. Vi dytter det inn i tabellen. 1, 2, 3, 4, 5. Når vi har gjort det, så har vi alle skattepostene som før lå på fil og skatteposter, ligger nå i den tabellen her. Det neste vi skal gjøre, og igjen identisk med i går, det er å lese datafil. Og den heter pinddata nå også. Så det gjør vi her. Jeg har på en ny kommentar her. Les inn alle skattepostene. Les datafilen, data. Ok, vi skal lese alle string SQL, er lik select stjerne from, jeg tror den heter data, her også. Les rubbel og bit, nytt datasett. Nå kan jeg bruke opp igjen den variabelen fordi at jeg frigjorde den her med close. Så jeg bruker samme variabel en gang til. For her brukes den derfra til dit. Og så brukes den på nytt igjen her. Det går helt fint. Ok, hva skal vi gjøre her? Jo, her har vi en rekord fra en datafil vår, og vi kan gå og titte på den, og den ser sånn ut. Netto moms skattepostnummer. Så det vi må gjøre nå, vi har skattepostnummer, vi må lete gjennom den array vårt for å se om vi finner det riktige nummeret. Så da lager jeg for i lik 1 til antall.
Jeg går gjennom hele array-et mitt. Jeg vet at det er antall elementer der, og nå er det store spørsmålet if skattepostnummer av i sin, der skrev jeg feil, skattepost der skal det selvfølgelig være, av i sin nummer er lik det innleste nummeret fra filen. I så fall har jeg funnet det, hurra hurra, og da skal jeg summere opp netto og moms. Skattepostnummer av i sin, skriver feil hver gang, og så kanskje hvis den er der, jeg ser ikke tastaturet her, skjønner du så. Netto selvfølgelig er lik, og så skal vi ha den en gang til, for vi skal jo summere opp. Pluss netto, det beløpet fra filen. Og skal vi gjøre det samme for moms, vet du hva? Da kopierer jeg. Og så bare endrer jeg moms. Og så, det er jo ingen vits å gå videre nå, så vi kan putte inn en exit for her, for vi har funnet den vi var ute etter. Og her har jeg dårlig innrykk. Og så tar vi en move next. Loop, close, end with. Ok, akkurat som i går, vi looper gjennom det her, henter alt fra datafilen, for hver rekord så sjekker vi om vi finner den skatteposten i array-et vårt. Og når vi finner den, så oppdaterer vi netto, oppdaterer moms. Og den setningen her har vi brukt mange ganger. Ta det gamle beløpet der, legg til det noe nytt, legg tilbake igjen dit. Hvis vi bare bruker likestegn, det er mer logisk på de programspråkene som bruker settes lik, sånn. For det betyr, de to er jo hvertfall ikke like hverandre, for her står det et høyere tall enn det stod her, men det betyr at summen der skal settes inn i den variabelen der. Denne i-en her, det er et tall som går fra 1 til antall, og den refererer til hvilken indeks dette array har. Så skatteposter 1, det er det første elementet, og skatteposter antall er det siste elementet. Det er bare en ting. Hva hvis vi ikke finner skatteposten her? Hva skjer da? Jo, da kjører vi move next og tar vi neste beløp. Vi har gjort ingenting. Det er litt dumt, for det kan jo hende at dette regnskapet vårt er viktig. Sant? Og det kan hende at noen har skrevet feil skattepost på de kjøpte en datamaskin til 250.000. Da har vi holdt 250.000 utenom skatten. Og hvis det vi oppdager, så blir vi på hvert fall en jævla bot, men det kan godt hende vi må tilbringe noen uker i fengsel. Så vi bør passe på at vi ikke kommer hit. Med i-lik. Så hvordan skal vi vite at vi ikke fant noe? Vel, en måte gjør det på, som kanskje mest logisk, det er å skrive funnet lik tru. Og så sier vi funnet lik false. Så vi starter med pessimistisk og sier, nei, vi kommer ikke til å finne den innleste skatteposten. Men hvis vi finner den, sier vi tru her. Og sier vi her, if not funnet den. Skriv ut en feilmelding. Det er en ny variant. Skal vi se, det var ukjent, det var skattepostnummer.
I hvert fall gir jeg en feilmelding. Uff. Uff, uff. Da må jeg deklarere funnet. Og det er en verdi som har to verdier. Enten ja eller nei, true eller false, og det heter boolean. Så jeg er smart. Hvis jeg ikke satt den, så ville jeg funnet veldig fort bli true, og så ville vi aldri mer kunne finne en feil. Men på hver ny rekord så sier jeg pessimistisk, jeg kommer ikke til å finne den. Men hvis jeg finner den, setter jeg den til true. Hvis han fortsetter false når jeg kommer hit, da er det ukjent skattepostnummer. Ok. Da har vi gjort mye på kort tid. Nå skal vi skrive ut resultat. Og det vi kan gjøre da, er det samme som i går. Vi har jo tabellen, den ligger der. Det ligger skattepostnummer der. Det er bare det vi skal oppdatere netto og moms, så vi må ta en update for å oppdatere. Og da går vi, hvor mange skatteposter har vi? Jo, vi har antall, for i lik 1 til antall. Går gjennom alle innleste skatteposter. På hver skattepost skal vi skrive ut. Update skatteposter. Sett netto lik og tenker jeg skal gjøre feil hver gang. Vi tar en vid her, vi. Vid. I går skrev vi grupper i, og nå skriver jeg skatteposter av i. Det er rekorden min, for hver rekord update skattesett netto lik punktum netto med variabel indeks i. Og så må vi ha en komma, og så skal vi sette moms lik, og det er punktum. Jeg må ha skrevet feil et sted her. Hvorfor reagerer han ikke på punktum? Skatepost. Har jeg skrevet rett? Mulig han ikke gjør det i den setningen her. Jeg er litt skatepost. Vi får finne feil etterpå hvis det er en feil. Moms. Det skal ikke være noen parentes på slutten der. Jeg har ikke noen apostrofer, for dette er jo tallverdier. Dette bør gå bra. Du satte i parentes på knapp. Ja, det har du helt rett i. Det er godt at det er noen som passer på. Det er selvfølgelig feil, for jeg har i-en allerede der oppe. Yes. Da er det bedre. Og så gir vi en melding til brukeren. Et eller annet med en sånn fin pynt på. Skal vi ta en debug? I-en har ikke vi definert. Glemte det. Ja. Der. Ser det rett ut. Saver hele greien. Formen heter som er. Yes. Da kan vi se om det her virker. Vi kan kjøre i debuggingsmodus da. Select igjen form skatteposter, det var det vi ville ha. Nå skal vi lese første skattepost. Antall er lik 0 fra før, det satt vi jo der. Og etter den vi kjørte antall lik 1. Vi lager et array som går fra 1 til 1.
Og i element nummer 1, det første elementet, setter vi inn 3100 som det første skattepostnummer. Ok, ta neste nummer. Antallet nå blir 1 pluss 1. 1 pluss 1, det er 2. Dette klarer til og med i hodet. Antallet nå blir 2. Endre dimensjonene på R-eiet. Redimension, R-eiet står det her, fra 1 til 2. Preserve betyr at den forrige verdien vår, som vi la inn i sted, bevares. Det er selvfølgelig viktig, ellers blir det bare tull. Skatteposter nummer 2, antallet 2 her, sitt nummer er nå lik 7080. Nå er antallet 3, det tredje skatteposter 4005 og så videre. Dette her er så greit at vi gidder ikke å gå og se på. Kontroll F8, kommer vi til dit. Så nå har vi lest inn 14 skatteposter. Antallet 14. De ligger i R-eiet fra 1 til 14. Nå skal vi lese dataene. For 1 til antall, 1 til 14. Nå har vi skattepostnummer 1239. Og vi leter etter det her, går gjennom alle. Så I øker hele tiden. Nå er I blitt 4, enda ikke funnet det. 6, 7, 8, 9, 10, 11, hva hender jeg har glemt å legge det inn? 12, 13, I lik 14. Nei, finnes ikke. Skriver vi ukjent skattepostnummer 1239. Så dette må vi huske, for vi må legge det inn i tabellen vår. Ta neste. 1237. Hvorfor ikke folk med meg de her? Så da kjører vi bare. Nå må jeg finne ut hva som. Nå har jeg lyst til å stoppe programmet. Du kan jo bare inn hit og trykke, men du kan trykke kontroll, eller du enkleste går inn hit. Og så, hvor vi henne? Jeg må kanskje kvittere for den. Det her er noe som ikke stemmer. Skal vi se, var det alt break? Men nå er ikke den. Skal vi se, kontroll alt break i den vanlige. Kontroll break. Det er ikke mulig å stoppe det her programmet. Æsj. Hvis du trykker på en firkant. Ja, det er sant. Men ikke sikkert den hjelper heller, skjønner du, for han står og venter på at jeg skal gi input her. Det et eller annet feil her. Kanskje på venstre tasten, på høyre tasten, på musen som du kan klikke på? Nei, det er ikke... Altså, det hadde vært kjørt... Vent, kontroll... Alt, end, nei. Det er det at det kjører via en sånn, ja. Kontroll til alt, end. Men det er litt dumt, da mister jeg kanskje programmet mitt. Den var kanskje litt for kjapp. Hvis vi er heldig nå, så ligger det noe her. Det er det til kjører via remote desktop. Godt. Jeg laget det heldigvis i stedet før jeg begynte å kjøre det. Denne gangen husket jeg. Hvorfor får vi så mange skatteposter som vi ikke kjenner til? Det kan være at jeg har vært slapp. Vi har en hel høy her, ja. Men dette her ikke... Ser det ut som du har de postene som er i film? Nei, det er feile. Jeg har plukket feile verdier. Dette er ikke skatteposter.
Ska vi se. Jag må, då var jag säkert så pass dum att jag fjärnat den. Det är jag som har kopierat en fejl för att regna också. Ska vi se. Vi ska finna det här igen. Ska vi se. Programmet är rätt, men datorn är fel. Ska vi se om jag är klar att finna igen. Så var jag så smart att jag slättet detta regnarket mitt. Jag tänkte det var ju ingen vits att visa. Så jag... Varför kan den ligga den söker på sig? Ja. Och så får jag till slättarna här varje dag, så där ligger det ingenting. Det släpps så mycket. Nej, alltså det är så här undervisningsmaskinen, vet du. Jag ska vi se på vad vi ska göra med det här. Vi må... Han är väldigt smart den här. Ska vi se. Vi är här. Så detta är inte skatteposten. Det här är något annat jag har fått in. Ett eller annat fel. Det talles upp det här. Vi ser, kan du deklarera den där då? Det de här skulle ha haft sånt. Men vi får bara vi fixar bara det på datanivå vi. Ska vi se hur vi ska göra det. Man bara juxa lite. Så där. Detta är skattepostnummer som du. Till dit. Nu bara juxa, jag bara lägga in. Det blir lite tillfällig, men det är utgifterna, jag har inte något att säga. Yes. Sånn, og så bare tar vi resten av filen fra der og helt ned. Ja, nei, jeg kopierte inn fra en annen register vi hadde, så har jeg sikkert kopiert det der. Skattepostnummeren er feil, og nå ser det bedre ut. Da kan vi kjøre programmet på nytt igjen. Aha, fikk vi en feil. Update skatteposter. Sett netto lik 2687,54. Moms lik 505,96. Da sjekker jeg, heter det skatteposter? Ja. Hva er feil her? Jo, feil her er at denne maskinen er satt opp med komma som desimalpunkter.
Det er veldig dumt. Jeg satte opp min egen maskin med punktum som decimalpunktum. For det, da er du inne i en dataverden der andre er inne i. Men den norske dataverdenen er litt liten. Hva, se hva kommer her. Hva betyr det kommer her, for eksempel? Det er et decimalkomma, sant? Men det der kommer mellom netto og moms. Det kommer, forstå SQL, betyr skille mellom felt. SQL tror at det er et skille mellom felt. Så her har vi et problem at vi bruker norsk versjon. Moralen er, bruk aldri norsk versjon. Men problemet er at noen av kundene er vant med decimalkomma, så du kommer ikke unna. Men vi løser det her ved å så omgjøre til string. Får ikke lov å skrive det nå. Han var litt treg. String netto. Så det her trenger ikke dere å forstå. Det er bare å finne ut at dette er løsningen på de der verdiene. Og det er kun et problem når du har dobbeltverdier og currency-verdier. Og så klarte han å fjerne denne der igjen. Da kan vi kjøre på nytt igjen. Ny feil. Så nå gjorde han decimalkomma om til punktum. Hva feil fikk vi nå? Skattepost og nettomoms, da vil jeg gå inn og så sjekke, hva kalte vi de der greiene? Nettosum og momsum, ja da forstår jeg. Og det her er, gjør du alltid feil med, fordi at du har så mange variabler som er like. Nå går vi opp dit, fikser den på nytt igjen, trykker F5, da er alt summert. Det var litt rare verdier her. Alle like. Det stemmer ikke sikkert. Hvorfor fikk jeg den summen over alt? Hva gjør jeg her? Det er åpenbart noe tull her. Jeg kan jo sinne å sjekke programmet ut og finne ut om det er, har jeg fornuftig i dataene mine? Hva? Endrer på noen av de dataene i tabellen? Nei, dataene mine er riktige. Det er bare, jeg vet hva som er feil, men jeg vil tenke at dere skal hjelpe meg å finne feil. I den første her så har vi netto på 5375,08. Vi legger inn den. Hvis vi går inn og ser på tabellen nå, etter å ha kjørt første linje, hva tror dere vi ser da? 5375,08 over alt. Når vi kjører neste linje her, da er netto lik 2501. Se hva feil det er. Her sier vi oppdater hele tabellen med den nye summen. Vi endrer summen hele tiden. Vi må gjøre sånn som vi gjorde i går. Sette en begrensning. Where? Var det det het? Skattepostnummer er lik og nummer. Da har vi begrenset denne oppdragssetningen til å gjelde den ene posten vi er interessert i. Da vet du, virker det. Kjører vi på nytt igjen.
alt er summert. Og da ser det tilforlatelig ut. Jeg regner med det her stemmer. Momsen er ikke alltid 25% av det, for noen beløp er momsfrie, og andre beløp er det moms på. Men selvfølgelig, hvis vi skal sjekke programmet, kan vi legge inn noen veldig enkle data, og så kan vi se om det ser fornuftig ut. Dette er jo selvfølgelig noe som vil ligge i et hvert regnskapssystem, men nå kan vi altså programmere det selv. Og egentlig så er løsningen på denne oppgaven her i prinsippet identisk med den løsningen vi hadde i går. Bare at da var det litt mer komplisert, litt enklere her. Og så har navnene skiftet, men stort sett er det det samme. Så vi har da mønstret vårt er at 1. Vi leser inn grunndata som er skatteposter. 2. Vi teller opp. Og 3. Vi skriver ut resultatet. Da tar vi pause til kvart over. Og hva skal vi gjøre i neste time? Jo, da skal vi gjøre det samme en gang til, men med en liten forskjell. Vi skal late som vi ikke har den der. Vi skal legge inn postene etter hvert vi leser datafil. Så da saver jeg den, og så tar jeg kopi. Kaller den for skatteposter 2. Gå inn hit, ta den der, trykker delete, ta den der og trykker delete. Det eneste vi har nå er en datafil, sånn som det her. Så nå har vi en ny jobb. Vi skal opprette den tabellen skatteposten mens vi leser datafil. Fordelen med det er at da er vi sikre på å få med oss alle skattepostene. Så hvis det var ukjente skatteposter som vi hadde i sted, i stedet for å gi feilmelding, så bare legger vi det inn etter hvert vi får det. Så må vi ha en måte å skrive ut resultatet på. Men det der tar vi i neste time, kvart over.